Panikken hos venstreradikale Adelen og Islam sprer seg både på det europeiske kontinentet og det amerikanske. Pressen har ikke mye tid til agurknytt i disse dager når MAGA vinner fram i USA. Nigel Farage vinner terreng i Storbritannia. EU-valget gikk til høyre, og valgresultatene fra Frankrike viser klare tegn til rent flertall for de antiglobalistiske partiene. Vinden har snudd. Rassemblement National var den klare vinneren av første runde i valget i Frankrike. Da ønsker vi velkommen til Christian Skau. Takk for det. Du, det skjer ting i Frankrike. Det er ikke alltid så lett å forstå den franske valgmodellen, men la oss begynne på begynnelsen. Hva var det som skjedde i går? Ja, det var første runde av det franske parlamentsvalget. Det går i to runder i Frankrike, og da er det sånn at hvis det ikke er noen kandidater som får minst 50% av stemmene i første runde, så går det videre til andre runde, hvor de som da er over en viss terskel, de må ha minst 12,5% av de registrerte velgerne i sin valgkrets i oppslutning. Så det er 577 valgdistrikter i 76 av dem så var det en kandidat som ble valgt allerede i første runde. Og da er det verdt å merke seg at 39 av de 76, det er altså et rent flertall av de 76, gikk til Rassemblement National. Så det er jo en liten symbolsk seier, kan du si, i første runde. I de resterende rundene så blir det da omkamp mellom de som ikke har den laveste oppslutningen, så det går av stabelen den 7. juli, og så får vi se hvordan det går. Det blir spennende. Men hvordan er denne fordelingen? For høyresiden har vunnet mye terreng, opp mot 33%, hvis jeg husker riktig her jeg står nå. Hvem andre er det som er i denne miksen? Ja, altså de fikk vel 34, hvis jeg husker riktig. Og så har vi Venstrealliansen på, var det 29, der omkring. Og så makronistene på litt over 20. Så det er en veldig klar sånn seierspall her, med høyresiden øverst, venstresiden nummer to, og presidentens koalisjon på tredjeplass. Så er jo da spørsmålet, kommer venstresiden og makronistene til å inngå et form for valgsamarbeid i andre runde med sikte på å prøve å fravriste Rassemblement National så mange valgseiere som mulig da, i de kretsene hvor det er de tre som skal ha omkamp. Og det gjenstår jo å se egentlig, fordi altså venstresiden har signalisert at den er rede til å trekke seg fra de valgkretsene hvor det er makronistene som har størst sjanse til å beseire Rassemblement National. Og det store spørsmålet er jo i hvilken grad den lignende tjeneste vil ytes den andre veien. President Macron har vært litt vag på det punktet. Altså, han har sagt at nå behøves det en bred demokratisk republikansk allianse mot Rassemblement National. Men han har ikke vært særlig klar på å si at nå må våre kandidater trekke seg hvis det er venstresiden som har de største sjansene til å beseire RN. Så vidt jeg har registrert, så har han ikke sagt det. Og terskelen for å si det er nok ganske høy, tror jeg. Fordi det er ensbetydende med å gjøre skade på sitt eget parti. Han vil da få færre representanter i nasjonalforsamlingen enn han ellers ville ha fått, og dermed øke polariseringen i det politiske landskapet, noe han da har ønsket å unngå med nyvalg, og oppnå det eksakte motsatte. Og så er det en annen ting at de som da vil bli nødt til å trekke seg rundt omkring i de kanskje
Jeg vet ikke hvor mange valgkretser det er snakk om, men det er i 300 cirka kretser hvor det blir omkamp mellom venstresiden, høyresiden og makronistene. Så i mange av disse kretsene så vil man da måtte overtale den lokale kandidaten til å trekke seg, og det er ikke sikkert at vedkommende har noe lyst til det, ikke sant? Så her gjenstår det å se. Det er flere makronister som har sagt at de ikke har noe ønske om å trekke seg. Men, og da... Ja. Nei, altså jeg bare lurer, fordi det spekuleres jo i om han er villig til å samarbeide med ytre venstre. Og kanskje går han ikke ut og sier det direkte, men er det noen som har rasert landet og gjort at han har mistet kandidater, så er det jo han selv og deres eget parti, kan du jo si. De har jo ikke akkurat gjort en fantastisk jobb for det franske folk mens de har sittet ved makten. Og de franskmenn er jo misfornøyde. Men er det sånn at de kan få det enda verre enn det de hadde fra før, dersom makronistene nå inngår et samarbeid med ytre venstre? Ja, det er klart det. Hvis vi tenker oss at makronistene og ytre venstre til sammen får flertall, og de samarbeider om å styre landet videre, så vil det bli enda verre enn før. Altså, vi må huske på det at den venstre alliansen, som ble nest størst for valget, den består av fire forskjellige partier. Sosialistpartiet, Kommunistpartiet, De Grønne, og La France Insoumise, altså det ubøyelige Frankrike, dette ytre venstre partiet til der en mangeårig frontfigur er tidligere presidentkandidat Jean-Luc Mélenchon. Og dette er det partiet som kanskje er mest toneangivende på venstresiden. Det er det partiet som høyresiden ynder å kalle for islamvenstre, og det er ikke uten grunn. Fordi det er det partiet som får flesteparten av de muslimske stemmene. Så ikke bare er avstanden mellom Macron og ytre venstre ganske stor. Altså, selv internt på venstresiden så er ytre venstre... ganske, i hvert fall Mélenchon selv, er ganske uspiselig for store deler. Men det er klart, hvis du da får en sånn allianse, så vil jo det være godt nytt for radikale venstrefolk og for islamister. Og da vil jo Frankrike styres enda raskere mot avgrunnen enn det de gjør i utgangspunktet. Så det blir jo et stort dilemma da. Hvis La oss si at velgerne både til Macron og til venstresiden får beskjed om å stemme på den andre hvis det er mest hensiktsmessig. Kommer de til å lystre, eller vil de bli sittende hjemme fordi de ikke orker å stemme på den andre? Altså, Mélenchon har jo for eksempel tatt klar avstand fra pensjonsreformen til Macron, så den politiske avstanden er jo stor, så... Det her blir jo da egentlig politiske fiender som da må gå i kompaniskap, fordi at de hater Rassemblement National enda mer da. Sånn at dette er det kjedelige med venstresiden, vet du. De er bare mot ting, aldri for ting. Det er ting som skal bekjempes og knuses og ødelegges og sånn, men det er ikke sikkert at det går hjem hos velgerne. Det er brutt et tabu nå, vet du. For når du ser sånne scener som disse franskmennene som står og synger nasjonalsangen i tusenvis, og det er ikke lenger forbundet med det samme stigmaet å stemme på Le Pens parti som det var før. Jeg vet ikke helt når dette tabuet ble brutt, men det må vel ha skjedd i løpet av de siste par årene. Og det andre ting jeg synes er verdt å merke seg, det er en analyse som den franske forfatteren Michel Houellebecq gjorde etter parlamentsvalget for 2 år siden. Da sa han det at det er ganske lett å gjøre en sosiologisk analyse av velgermassen. De rike stemmer på Macron, middelklassen ansatt i offentlig sektor og muslimene stemmer på venstresiden, og arbeiderklassen og de trygdede stemmer på høyresiden. Og det tror jeg er ganske bra tatt på kornet. Så det som skjer er rett og slett at arbeiderklassen, som har sett hvordan makteliten har slaktet og partert og gitt bort landet i 10 år etter 10 år, den har nå våknet. Så du kan si rollen er på en måte byttet om. Ikke sant? På revolusjonens tid så var det venstresiden som var liksom undertrykt og tok igjen. Og nå er rollene byttet om. Venstresiden er blitt makteliten, der de sitter i sine komfortable offentlige stillinger, ikke sant? Og
så la man da globalismens tapere, all riffraffen og deplorables som bor ute på bygda og andre steder hvor de ikke setter sin fot, da får de bare ta støyten for at landet ødelegges. Så nå kommer protesten mot dette. Det er mange år på overtid, men nå kommer det. Ja, nå kommer sammensurie, og det er ytre høyre som er den nye arbeiderbevegelsen. Det er helt riktig, Christian. Det er, var det jeg snakket med noen om dette her? Fikk høre at det var en politiker som hadde sagt, en AP-politiker ville merke, å prate om arbeiderklassen. Ja, har vi noen arbeiderklasse i Norge da? Ja. Vet ikke helt hvorfor AP tror at vi ikke har noe arbeiderklasse lenger, men bare det i seg selv er jo skrekkelig tankegang og et slags, hva skal vi si, det blir som å åpne hodet på en venstrepolitiker, eller en, hva skal vi si, det er ikke en venstrepolitiker egentlig, det er en globalistpolitiker, og ser rett inn i kjernen av hva som er håper å si, hele fundamentet til vestlig politikk. For dette her er ikke forbeholdt Frankrike. Det er ikke forbeholdt Norge. Dette er hele Vesten. Og jeg blir ikke overrasket dersom vi møter på en sånn barriere, Christian, som heter alt er bedre enn Le Pen. Fordi vi har allerede et sånt gjære i USA. Det er alt er bedre enn Trump. Og hvorfor det? Jo, fordi de kjemper for sin egen overlevelse. De har så mye syn på skogen at de kan ikke tape. Og derfor så spyr de ut propaganda og løgner for å skremme folk. Og kan vi minne om hvordan det gikk i torsdagens presidentdebatt i USA? Vi skal se et klipp. The total initiative relative to what we're going to do with more border patrol and more asylum officers. President Trump? I really don't know what he said at the end of that sentence. I don't think he knows what he said either. Look, we had the safest border in the history of our country. The border, all he had to do was leave it. All he had to do was leave it. Ja, og nå kan ikke adelen eller deres løpehunder, altså pressen, nekte for Bidens demens lenger. Men i stedet for å sette fokus på hvem som faktisk styrer USA, for han har jo vært, tross alt vært dement i 4 år, så er de mer opptatt med å dekke over egne løgner og kaste Biden under bussen. Og Bidens helse og inkompetanse har vært synlig for alle som ville se. Han har snublet oppover i trappa i flere år allerede. Han har laget nye uforståelige ord i flere år allerede. Han har til og med laget nytt gameshow som heter «Hva er dette ordet?». Og han har løyet under hele sitt presidentskap. Faktisk vet jeg ikke om han har løyet engang, for det er ikke sikkert han har vært mentalt til stede. Og for å skjule det så har han, som Macron gjør nå, messet om trusselen mot demokratiet, fascisme og potensiell borgerkrig i flere år allerede. Men det er altså adelen som er en trussel mot demokratiet. Det er adelen som er fascistiske, og det er adelen som legger til rette for borgerkrig. Om ikke når den starter da. Altså når MAGA tar til gatene, så fengsles de uten dom. Når BLM og Antifa tok til gatene, kunne de brenne ned politistasjoner og utøve hærverk og vold uten konsekvenser. Og når antiglobalistene vinner terreng, da er demokratiet ødelagt eller under trussel, sier det. Men det er jo nettopp dette som er demokrati, fordi det er folket som velger. Og det er det de hater, denne adelen. Så da mobiliserer de hundene. Og franskmenn forberedte seg på valgresultatet på forhånd ved å sette opp barrikader. Og det er jo ikke så rart, for etter valget så det slik ut.
Dette er altså Vesten, siviliserte Vesten i 2024. Og de venstre-radikale demonstrerer mot den franske majoritetens valg med å veive med intet annet enn Palestina-flagg. Ja, Christian, det har sakte, men sikkert skjedd en oppvåkning i den vestlige verden. Men når kom dette vendepunktet, tror du? Hvor vi har, altså vi har den, disse harde frontene, hvis man kan kalle det, eller mange kaller det de harde frontene. Jeg vil egentlig ikke, det er en hard front her, og den andre oppfører seg ganske sivilisert, vil jeg påstå. Men her, altså, når kom dette vendepunktet? Når var det folk virkelig begynte å våkne? Du sa noe om at det har tatt et par år før franskmennene har snudd, men vi har jo sett denne tendensen over lengre tid, har vi ikke det? Jo, jeg tror nok vi i den grad er snakk om et vendepunkt, så tror jeg nok det er svært forskjellig fra land til land. For det er jo sånn at utviklingen har gått i retning DAS med veldig forskjellig hastighet fra land til land. Altså i Frankrike så har jo dette opprøret bygget seg langsomt opp over kanskje 20-30 år, fordi der har stadig større deler av det franske territoriet blitt overtatt av utlendinger, ikke sant? De har fått mange no-go zones, og jo flere sånne det har blitt, desto flere franskmenn har våknet. Hvis vi sammenligner med Norge, da, for eksempel, så har det jo ikke vært noe i nærheten av en tilsvarende oppvåkning i Norge. Altså, her vil jo folk fortsette å stemme på Høyre Arbeiderpartiet til neste år, vil jeg tro, så lenge pengene tikker inn på kontoen. Der snakker vi om USA, så kan vi kanskje sette et vendepunkt under, kanskje under Obamas periode, hvor du får Tea Party-bevegelsen, som på en måte kan si, materialiserer da en protest mot Washington, som da ikke bryr seg om den lille mann og kvinne, men bare løper, skal vi si, de økonomiske kreftenes ærend. Det er jo det samme som skjer i Frankrike, selvfølgelig. At, det er en fordel for de overnasjonale, multinasjonale selskapene som ser på verden ikke som hjemland for folk, men som territorier som de kan utnytte best mulig for sin økonomiske agenda. Og da, skal jeg si, en som Macron er jo da egentlig en tjenesteperson i disse økonomiske kreftenes tjeneste. Så det, i hvilken grad folk blir oppmerksom på det, altså, at globalismen har skapt tapere, og taperne er faktisk da et flertall av de opprinnelige befolkningene i landet det gjelder. Men dette er da flertall som er isolert og skjelt ut og hunset og truet til taushet, som dermed kanskje ikke er oppmerksom på at de er et flertall. Og så er det da sånne som Antifa og bråkmakere som da er ute og gjør gatene utrygge for opprinnelige franskmenn, eller hva det er. Så da, i realiteten, går også de i den økonomiske ordenens tjeneste. Det er veldig paradoksalt, men sånn er det. Der, graden av oppvåkning her, den er nok ganske varierende. Mange ser jo at dette her går jo ikke bra. Altså, befolkningsutskiftningen går sin gang, men så er det da sånn at man blir mobbet til å tro at det er en konspirasjonsteori, at man ikke skal tro det man ser med sine egne øyne. Det er nok ikke så lett i Frankrike lenger. Der tror jeg ingen lenger tviler på det de ser med sine egne øyne.
Nei, la oss håpe det. La oss håpe at det har en smitteeffekt på resten av Europa også. Jeg, for min del, synes jeg ser tendensen til flere, altså enda flere våkne mennesker i Norge også, kanskje ikke av like høylytt grad som i Frankrike, men covid gjorde, hadde nok et vendepunkt for veldig mange. Når man så hvor systematisk og harmonisert løgnen fra adelen eller elitistene eller myndighetene var ned mot folk, man skjønner at okay, her er noe, det gnisser alvorlig, det er noe alvorlig galt her, dette er løgn. Og da mister man jo også tillit videre i rekkene, og så ser man jo etter at Biden kom til makten i USA, at han kjører den samme type massemigrasjonspolitikken som vi gjør i Europa. Det er om å gjøre å få inn flest mulig. Så når man ser på det store bildet, Christian, i den grad man er villig til å se, så ser man jo det at vi er alle sammen i Vesten utsatt for det samme, hva skal man si, skrekkscenarioet. For det er jo, de driver jo med befolkningsutskiftning, de bytter ut befolkningen, kulturen, alt som er av historie skal vekk. Og det har jo vært et enormt press, altså før koronapandemien kom, med tanke på antihvite studier, antihvit ideologi i bedrifter, seksualisering av barn. Altså, det har bare balla på seg. De har hatt det litt for travelt, tror jeg. Og nå har det kommet til et punkt hvor de sier stopp. Ja, det som kanskje denne koronatiden bidro til, da, det var å få folk til å erkjenne at de som styrer oss, de bryr seg ikke noe om oss. Altså, de er ikke våre venner. Hvis de synes de kan behandle oss dårlig og selv slippe unna med ikke å gjøre ting som de pålegger oss, så er det helt greit. Og det kan ha vært en oppvåkning for mange, for da begynner man å tenke, ja, ok, men hvis de var sånn fra 2020, så var de kanskje sånn før 2020 også. Er det noen andre politiske arenaer hvor de kanskje også har opptrådt på en måte som slett ikke er i våre interesser? Og da begynner man jo å tenke nokså farlige tanker som veldig raskt munner ut i tankekriminalitet, selvfølgelig. Det er jo alltid en risiko. Og med de ord, Christian, så skal vi gå til en liten reklamepause. Neimen, hei! Har du også antistatlige holdninger? Ja, da har du kommet til rett sted. Da er DokTV noe for deg. Men for at vi skal kunne lage DokTV, så er vi avhengig av din støtte. Vips et bidrag til 63 89 41. Takk. Fordi det er ingenting som heter tankekriminalitet, Christian. Så finn fram dine antistatlige holdninger og gjør noe med det. Ikke velg Erna eller Støre. Det var mitt budskap i dag. Det er det viktigste budskapet vi har i Norge i dag, faktisk. Men det finnes kun 10 fengselsplasser for mindreårige under 18 i Oslo her i landet, Christian. Og det lover jo kanskje godt når vi har importert klankultur, ungdomskriminalitet og vi har boligmangel, fordi du vet jo det at det er jo trangboddhet som er årsaken til at ungdom blir kriminelle, ikke sant? Og nå bygges det alt for få boliger til å ta unna befolkningsveksten, sies det, og grunnen er den høye renta. Resultatet er skyhøye boligpriser, men hvor kommer all den her befolkningsveksten fra? Nei, kan du skjønne det. Det er med lave barnetall så er det jo lett å tenke seg at dette er import. Og da er det jo også importkriminalitet, selvfølgelig. Jeg vet ikke hvor mange ukrainere som er kommet siden krigsutbruddet. Ja. Og så får du jo da den sedvanlige migrasjonen på toppen av dette her. Flyktning, asylmigrasjon, familiegjenforening og så videre. Så dette går jo selvfølgelig bare én vei. 10 plasser for mindreårige, det tallet synes jeg var helt rystende. Altså det er vel sannsynligvis klaner på Oslo Øst som hadde trengt de 10 plassene alene, vil jeg tro, for sine bølger fra. Så dette, ja, en av de 10 klanene på Oslo Øst, ja. Altså, det er så mye ungdomskriminelle bare i Oslo alene at 10 plasser er ikke dekkende for en politistasjon engang. Men samtidig, Christian, så slår meglere alarm nå om at leieprisene kan øke med 30-40%, og det påpekes da årsaker som forsikring,
kommunale avgifter og eiendomsskatt, og ikke minst formuesskatten, som er økt betydelig under regjeringen Støre. Og unge de kommer seg ikke inn i boligmarkedet, med mindre de har foreldre som kan bistå. Og hvorfor, kan man jo lure på, for her kommer jo forklaringene på løpende bånd. Det er skatter, og det er forsikringer, og det er rente, og det er befolkningsvekst som vi føder ikke så mange barn, så jeg vet ikke hvor den befolkningsveksten kommer fra. Men kan det kanskje være fordi at disse prisene øker, kan være fordi at staten konkurrerer med det de kaller vanlige folk på både eie- og leiemarkedet? Fordi samtidig som de fører en politikk som skal resultere i at du ikke eier noe og er lykkelig, altså, hva skjer da når man importerer befolkningsvekst og samtidig brødfør de man importerer? Altså, stat og kommune eier og leier boliger til dem, og de dytter da prisen i været. Ja, og så er det da sånn at når det er det offentlige som subsidierer boliger for asylanter, for eksempel, så er jo det finansiert med skattepenger, så du kan si at den opprinnelige befolkningen, den betaler først da skatt inn til det offentlige, sånn at det offentlige kan konkurrere mot dem selv på boligmarkedet. Man blir jo på en måte loppet flere ganger etter hverandre her, da. Og at det ikke er noe opprør mot dette her, er litt mystisk, men det er kanskje fordi at en kritisk masse da fremdeles klarer seg rimelig greit, men jeg synes nok jeg ser tegn til at folk blir mer forbanna i Norge også. Det er mulig at de holder nevene knyttet til lommene og holder munnen, men jeg tror nok det begynner å tære på ganske kraftig for mange. Altså. Jeg tenker jo det at når man ser forklaringene på hvorfor ting blir dyrere, altså nå var det senest i går jeg så en tweet hvor noen har tatt oss tilbake til debatten om disse utenlandskablene og hvordan strømmen ikke skal bli mer enn 5 øre, altså 5 øre dyrere, 50 øre, nei, det blir ikke, strømprisene kommer til å være som de var, og det er ikke noe problem, og masse tomme løfter, ikke sant? Og så bortforklarer de dette her etterpå med krig i Ukraina, og det er ikke måte på alt mulig rart de kommer med, og når det gjelder boligmangel, alle skjønner jo det, Christian, og alle som bor i et område hvor det er mye migranter, skjønner det at når du ikke oppgraderer sykehusene, du ikke oppgraderer infrastrukturen, og har nok skole- og barnehageplasser og nok boliger, og staten går inn og konkurrerer på vegne av de henter hit, sånn at folk får dyrere priser, så går det ikke bra. Altså, du kan ikke bortforklare det med moms og høyere rente. Nei, du kan ikke det. Og nå begynner det også å bli veldig synlig. Altså, jeg vet ikke, hvis noen har vært innom et fastlegekontor de siste årene, så vil jeg tippe at de har sett ganske mye lengre kø enn for, la oss si, 5 år siden. Det er i hvert fall undertegnede kunne bevitne ved et par tre anledninger de siste årene. Og det, jeg vet ikke, kvaliteten på offentlige tjenester går generelt ned. Man bør jo kunne legge to og to sammen her, men vi har jo et maktapparat og et propagandaapparat som ikke ønsker at vi skal se disse tingene og trekke de slutningene som vi gjør. Og det er beklagelig, altså, men disse to apparatene som jobber sammen, de sørger for at store deler av befolkningen ikke klarer å innse dette. Altså man lar seg forgifte opp i hjernen dag etter dag av den sedvanlige propagandaen. Det må man bare slutte med. Nå er det vel noe sånn som 30% som aldri kommer til å se forbi propaganda. Hvis du har jo sett, eller jeg vet ikke om du har sett det, Christian, men jeg har fått sett noen videoer i etterkant av denne presidentdebatten på Twitter, hvor de intervjuer da tilhengere av Biden som ikke så noen ting galt. Han var litt forkjølet, da. Ja, altså 30%, det er jo også et tall som Mathias Desmet nevner i denne boken vi har gitt ut, som heter Totalitarismens psykologi. Altså det er den massen som på en måte alltid vil føye seg etter makten. Og det er kanskje nok, da. Og så er det kanskje 10% som har mot til å si noe, og så er det 60% som er enige med de 10%, men de sier ikke noe fordi de er redde for de 30%. Så
igjen, altså majoriteten forstår egentlig ikke hvilken makt den har, hvis den bare tør å være litt modigere. Så hvis du er en del av de 60%, så er det på tide å reise seg opp av sofaen, si det du tenker, og ikke bry deg om tankekriminalitet, vær litt antistatlig, og ta ordene dine i munnen og fortell folk om document.no. For fornuft og sannhet, det har rev i seilene, og det er ikke så rart, ettersom nasjonene våre forsøkes å rives ned til fordel for et globalt helvete, for å si det rett ut. Heldigvis så er både ideologien og propagandaen så tynn og stupid at det er lett å stikke hull i den, og derfor så skal vi i dag avslutte med Tucker Carlson, som setter den australske pressen i skammekroken. Takk for i dag, Christian. Takk for det. Thanks, Stucco. One final question from the press gallery. Kat Wong from AAP. Hi, Tucker. Thank you so much for your address today. So you talked a little bit about immigration, and in the past you've talked about how white Australians, Americans, Europeans are being replaced by non-white immigrants in what is often referred to as the Great Replacement Theory. This is the same... Have I said that whites are being replaced? Well... I don't think I said that. Well, it's been mentioned on your show 4,000 times. And really? When did I say that? On your show. I said whites are being replaced? You have said that before. Really? Yeah. I would challenge you to cite that, because I'm pretty sure I haven't said that. I said native-born Americans are being replaced, including blacks. Native-born Americans. Native-born Americans. And Americans who've, like, black Americans have been, African Americans have been in the United States for, in many cases, their families over 400 years. And their concerns are every bit as real and valid and alive to me as the concerns of white people whose families have been there 400 years. So I've never said that whites are being replaced, not one time. And you can't cite it. I believe that's untrue. We just met, but when our relationship starts with a lie, it makes it tough to be friends. So let's pull that back. I'm happy to explain what I do think. You actually can't say it because I didn't say it, and I don't believe it, and I'm telling you that to your face, so why don't you just accept me at face value? My concern is that the people who are born in the country are the main responsibility of its leaders, and as noted earlier, when those leaders shift their concern from the people whose responsibility it is to take care of to people around the world to put their priorities above that of their own citizens, that's immoral. And they are being replaced in my country, people who are born in the United States, and the birth rate tells the whole story. They are not at replacement rate. And so the U.S. population is growing because we're importing people from other countries. And my view is that happy people have children, and a functioning economy allows them to do that. And we don't have that. And so you need to fix the economy and fix the culture and make it so that people who want to have kids can. You don't just go for the quick sugar fix of importing new people. Like, that's my position. And if you think that's racist, that's your problem. I never called you a racist. But of course you are suggesting. And I must say, one of the reasons people don't like people like you in the media is that you never say exactly what you mean. Your slurs are all by implication. And you're about to tell me the Great Replacement Theory is racist or anti-Semitic, whatever. I've said what I've said to you right now like 100 times in public. I hope to, if I live long enough, say it 100 more times. I think it's completely honest and real, not racist or scary. It's factually true. It's not a theory, it's a fact. And the whole point of your question was to be like, you're a scary racist. Well, I haven't actually finished my question. And my response is, no, I'm not. Okay, well, how about no more lying in your questions, and then I'll answer it. Okay, well, this is the same theory, or as you say, idea, that has inspired the New York Buffalo shooting where 11 God, black Americans come were killed. On. Two you know white what I mean? Americans were killed. Like, and it's also okay, inspired... it's not, first of all... It's inspired one of the worst Australian guns of all time. How do they get people this stupid in the media? I guess it doesn't pay well. Look, I'm sorry, I've lived among people like you for too long, and I don't mean to call you stupid. Maybe you're just pretending to be, but I've never... I'm totally against violence. I'm totally against the war in Ukraine, for example, which doubtless you support, and like all dutiful liberals support more carnage. I don't. I hate mass shootings, actually. Nothing I said, what does it mean to inspire something? My views are not bigoted against any group. They're honest, they're factual. That's not hate, that's reality. And my views derive from my deep concern for Americans, actually. Americans aren't having kids because they can't afford to. And nobody in charge cares. And so that's my position. That doesn't inspire mass shootings. How dare you try to tie me to some lunatic who murdered people? How dare you, actually? And in fact, I mean, do you know what I mean? I'd be like, you know,
Hitler wore those shoes. A lot of people are saying that you're like Hitler. Can you explain those shoes? Hitler wore exactly the same shoes, and you're like, I've got nothing to do with Hitler. Well, that's how I feel about your absurd, disingenuous question. Right, so therefore you support gun control? What? I thought it couldn't get dumber, but it did. No, I don't support disarming law-abiding people so they can't defend themselves. So the government has a monopoly on violence? I don't think so. First of all, in my country, that's illegal, as you know. But moreover, it should be illegal in every country. A sovereign person has the right to defend himself and his family. Period. And that said, I'm totally opposed to harming anyone, anyone. Have you been calling? Are you concerned about the war in Ukraine and the countless innocents being murdered there every single day? I doubt you are. Probably Putin bad. I am. I'm a Christian. I hate violence. I hate mass shootings. I have guns at home and often on my person when I'm in the United States, I'm proud to say, because I want to defend myself and those I love against violence. That's the point. I'm not perpetrating crimes. I'm not shooting strangers. I'm defending what I love. And if you're against that, I guess I would ask why. Why would you be against that? Well, so you don't think you harbor any kind of responsibility for these hate crimes? I'm sorry. I'm trying to be charitable. I'm trying to be charitable. I was like, maybe you're just pretending to be dumb. Now I don't think it's an act. Tucker, thank you for taking those questions. I'm sure you enjoyed some actually, questions I from loved the press. It. I just feel sorry. I mean, because I got here and the country's so unbelievably beautiful and the people are so cheerful and funny and cool and smart. I'm like, your media's got to be better than ours. It can't just be a bunch of castrated robots reading questions from the boss. And then it turns out it's exactly the same, maybe even a tiny bit dumber.